suste det tungt av sorg gjennom Getsemane den natten. Den natten soldatene førte Marias sønn med til ypperste prestens hus. Nei, en eseldriver som drev sine dyr gjennom Shosam-porten i den tredje time. Hørte et mektig åndedrag av fred bruse gjennom olivenlunden. Og over den lille gropen som mesterens knær grov i myk mull, vandret en bille, en bladtege, med ryggskjold av gammelt kobber, antennene dirrende spent mot en duft av hibiskus. En gjeterfløyte oppe i høyden lød ensom og langt borte.